Hei og velkommen til H1C1 med Nordavind og Tose. Hello! Hello! Fisken mitt har ikke strøm nesten, men det går fint. Vi prøver uansett. Vi prøver. Ok, jeg skal skjønne. Jeg har allerede en bil. Gutta. Her er en Jeep. Oh, nice. Ok, jeg prøver å lande ved butikken. Herlig. Ok, jeg... Jeg har spilt på alt for lenge, så jeg husker ikke navnet på butikken engang. Butikken? What? Ja, altså kjøpesenteret. Ja, ok, den er. Supermarkedet. Sweet. Ok, jeg joinet de andre gutta, jeg vet, eller jeg er i hvert fall inne i en butikk her. Vi skal se, hva finnes, er det noe her i det hele tatt? Medpack. Romero's, der er det vår. Skal vi se her nå, det er Truls. Jeg er inne i butikken her, ja. Whoop. Nice, herlig. Jeg har to medkits. Herlig. Eller first aid kits. Du går liksom med jeg mener at du skal gå med hendene over hodet, liksom. Åja, nei, det vet jeg ikke hvorfor jeg gjorde det, egentlig. Jeg var ut. Det en AR-50. Se her. Er det revolver som er bedre, liksom? Nei, revolver er liksom... Magnum, er Magnum bedre enn... Magnum bedre enn M9-11? Nei, M9-11 er beste pistolen i spillet, vil jeg ha sagt. Ok. Den skyter, den gjør mest skade, og du har ganske mye kontroll på nå. Sweet. Sweet er det roveren gjør vel mer skade, men det er mye vanskelig å treffe. Ja, det er sant. Ja, kanskje det som er greia. Ja, men liksom M9 er mye bedre. Du dro til supermarkedet? Ja, jeg er inne i Romero's nå. Ja, ok. Hvis du kan bare lute restauranten, Truls, for det bruker å være noe sånn hare eller noe sånn inne der. Jeg har allerede lutet av restauranten. Å, du har det, ja. Ok. Ja. Såpass, ja. Nei, kan du jo, Tosi. Når du begynner å kjenne igjen bygningen og sånt, jeg har ikke peiling i det hele tatt. Er det inne i kjøpesenteret? Ja, det er inne i kjøpesenteret. Ja, jeg kan komme ut nå. Ok, du har lutet alt sammen. Har du tatt alt, liksom? Nei. Det er en del her dere kan ta. Jeg bare lurer på om jeg kan finne en AR eller et annet. Er det ting i hyllene og sånn, eller er det bare å drøppe og se de ting i hyllene? Det er ingenting i hyllene. Det er liksom på bakken. Alt ligger på bakken. Ja, jeg fant en AR her, faktisk. Ja. Jeg fant inn i ammo den, da. Det er jo kjipt. Jeg føler jeg liksom trenger å ta all ammoen... Der fant jeg en sekk. Orange backpack, sweet. Åh, jeg fant pil og buer. Skal vi se her, kjøpesenteret er vel sikkert ganske bra luta nå. Vi tar det til å si. Hva sa du? Kjøpesenteret er vel ganske luta nå. Ja. I guess. Pretty good. Struls, luta du bak disken. Jeg gjorde det. Nei. Her er en AR-15 da, som Truls bomma helt på. Hæ, gjorde du det? Ja, det er en AR-15 her. Jeg kan ta den, jeg. Altså, hvor er vi igjen? Her. Der er vi dette. Vi må sjekke bak disken. Ja, nå er vi nå der. Ja, det var ingenting spesielt der. Her er jeg, vent. Ok, vi kan gå ut, kan ikke da? Er vi good to go? Yes. I would say so. You would say so. Oh yeah. Ja, hvor er bilen din parkert? Rett utenfor. Den er vel på utsida front her. Dette er spennende! Med alt det gear vi har nå, hva ser dere som... Kjem bil! Nei, ikke det dem da, ikke dem. Hello guys! Herlig. Ok, hvor skal vi han? Aner ikke. Politibil. Kartet har ikke fått noe fått enda. Skal vi se den her? Ja, jeg tar ut... Skal vi ta jeepen eller politibiler? Hva tåler mest? Er det noe forskjell på det? I don't know. Her er det en shotgun. Vi har ikke innplassen her da. Ja, vi har den nå.
Ok, jeg følger bare. Hvem er det som kjører jeepen? Jeg er igjen! Jeg er igjen! Hei! Dude! Come here! Come here! Come here! Der! Sweet! Ok. Det er du, Tosse, som kjører jeepen, ikke? Ja. Ja. Hvor skal vi en gutt da? Jeg vet ikke. Jeg kjører etter deg. Kan vi kjøre mappa? Vi må til Ranchico opp dit. Du er best på sånn her, ja, Tosse, ikke? D5, D5, hvor er vi? D5, vi trenger å gå rett. Rett øst. Rett east. Ok. Yes, yes. Da får du toast til jeg der. Dette er spennende, ass. Oi, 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 oi! Jeg toastet kontroll. Jeg skjønner ikke hvordan de bilene her liksom har klarer det. Ja, velkommen til H1 Z1. Er det all logikk? Nope. Nei, bilfysiks, det har developerne feilet helt på. Ja, klart. Hva skal jeg må skjønne hit? Låt seg inn her. Neida. Nå er jeg ganske opp ned da. Ganske opp ned? Jeg kjørte bilen. Oi. Fantastisk at dere har en fin bil. Eksploder igjen. Ja, den vil sprenge. Ja, ok, da vent. Ja, bare, ok. Oi! Wow, ok, yes. Jo. Hvis jeg vil se, jeg har ikke lappet, altså. Hvis bilen faller langt nok, vil den eksplodere i bunnen da? Altså, er det litt damage hvis du faller, liksom? Ja, ja, det må være en del damage, faktisk, ja. Oi, sånn. Skal vi prøve å holde oss stealthy, eller skal vi bare lage lyd, liksom? Nei, det er. Men jeg tror ikke noe vits å waste noe ammo. Nei, jeg har ganske godt med ammo på... Oi, jeg hører noe lyd til venstre her. Ja, I know. Vi prøver å komme til safe zone først. Skal vi lute her, eller? Nei. Hvor er vi nå? E6. Ok, vi er på vei. Bare fortsett. Yes. Nei, du. Med en gang vi er på innsida av F6, da er vi innenfor safe zone. Skal vi se om vi venter på den siste mannen her? Som kommer. Du stopper liksom det verste punktet da. Ja, ja, shh, det går fint. Vi er innenfor nå da. Vi er det, ja? Ja, vi er på F6. Ja, vi er innenfor det, vet jeg, men det er liksom, vi burde ikke stoppe når vi er på bunnen av en grotte, holdt jeg vil si. Når vi kan stå over og skyte ned på oss. Har det skjedd med deg? Nei, men det kan jo skje. Da er vi veldig dårlig. Ja, da ligger vi veldig dårlig an. Det er sant. Er garantert lurt oss sikkert. Ja. Vi er fire stykker her. Hvor er siste fyrene? Bak oss. Nei, bak oss. Er han i bilen, han... Han er i bilen bak oss, han. Åja, han... Det er fire stykker i bilen vår. Bombefly. Det går fint. Kanskje vi skal prøve å komme oss inn til en by eller noe sånt? Hvis vi klarer å komme oss til The Village Development eller sånt. Development. Det er en by til venstre, høyre her da. Ja, jeg tenkte Bubba's Truck Shop da, når det er... Ja, den kan vi dra til, den kan vi dra til. Da bare følge veien liksom. Ja, det går fint. Det kan vi gjøre. We can kjøre... Da må du være forsiktig, sånn der vil det være folk. Ja. Mest sannsynlig. Ta det litt rolig der. Da kan du ikke kjøre over. Her er folk. Skal vi hoppe ut? Skal vi hoppe ut? Nei, ok. Vi hopper ikke ut. Nå er det fortsatt å kjøre. Ja. De snur. De snur, ja. Ja, ok. Da har jeg... Ok, jeg hopper ut her. Skal vi hoppe ut, eller? Ja. Vi bare står klare med våpen, vi da. Ja, bare hoppe ut, hvis vi. Oi. Ok, jeg tyder dem opp out. Sweet, ok. Truls, hvem er? Hopp inn. Plutselig så har han en rifle. Der, ok, der.
Vi kjører videre. Han er langt borti, der da. Ja. Vi trenger for så vidt å, kanskje finne, få luta noe mer. Ja, jeg har ikke så veldig spes til med ammo. Han har veldig dårlig pistol også. Jeg har liksom 30 pluss 4 liksom, det er det jeg har. Ja. Jeg vil ta litt mer ammunisjon, det er jeg enig i. Hører skyting til høyre. Ja, her er borte den bilen i alle fall. Er det noe inne i husene her, man tror? Ja. Her er masse. Alltid masse i huset her. Ok, bare spring og lute dem. Pass på fiender, det vil være fiender her. Ja. Nordavind, har du AR-ammo? Nei, jeg har ikke ammo på den. Men jeg er vel sikkert... Her, her, kom hit. Hvor er du da? Huset her. Jeg fant AR-ammo her med en gang. Ok, fantastisk. Ja. Så vi har kontroll. Bubble Struck Shop er så oppe når det gjelder sånne ting. Kanskje jeg skal bytte ut pistolen her, for den her er elendig. Her skyting. Ja, nå skyter den bak oss der. Har du tatt her? Ja, var det en flashbang eller noe sånt, eller granat eller noe sånt? Det står en jeep borti her, da. Er det noe AR-ammo i det hele tatt her? Ser du til venstre, Tosse? Ser du til venstre, så står det en jeep der. Oi, bak oss, bak oss, bak oss, bak oss, bak oss, bak oss. Bak oss, behind us. Ja, jeg ser den. Vi kjører bak her, vi. Hvem er den fyren i bilen her? Politibilen? Ja, politibilen hos. Ok. Hvor er den her en? Oi, oi, oi. Hvor er den her en? Bak et sted. Bak auto-repair eller noe sånt. Jeg blør det, så jeg må... Patch opp, du. Jeg så hvor han løp. Bak konteinerne. Ok. Hvis ikke det er flere, da. Bak konteinerne, på venstre siden av huset dere tar på nå? Ja. Med mindre er flere. Jeg fant bilen hans. Når det er klonens ven, sikter du inn hos det, Atose? Ja. Så lenge det er third person. Ja, ok. Han er bak sisten her, han er bak sisten her, han er bak helt sisten, helt til slutten. Siste konteineren? Ja, helt den nederste. Han er sånn der. Da kaster jeg ned. Ja, han står der, han står der, han står bak der. Han har, jeg ser han. Ok, han er bak der. Drep han. Helt bakkers der. Tok en. Nydelig. Er han noe, hvilken ammo er det vi trenger på, den våpen her da? To tro-treer er han, har den det. Nei, faen. Du, en av dere blør, som faen. Ja, jeg gjør det. Når du vinner. Har du ikke noen ting, eller? Jo, men det haster ikke, jeg hadde sånn 70 igjen. Så det haster ikke. Jeg går ikke med bandasje. Har du noen sparkplugs? Jeg har sparkplugs. To stykker. Jeg som bilen står plakert der. Ok. Er det en bug in? Nei, det er politibilen som er parkert bak gjerdet her. Oh, ja, det er okay. En som kjører nå, by the way, som ikke er oss. Ok, jeg har 7 tactical first. Kids, her er... Vet du hva sier du her? Er det den som kjører der nå? Ok. Er det han... Er det den jeepen, er det vår? Nei, jeg vet ikke. Jeg har ingen anelse. Ok, det... Nei, ok. Den jeepen tror ikke jeg oss. Nei, ok. Hvor er det du ser? Det er 2 stykker. Hvor? Hvor da? Det er 2 stykker bort på jeepen der. Der vi startet, der vi lootet om husene borte. Ja, ok, ja. Og jeg er på vei til å dabbe, ass. Ok, han drepte den, herlig. Hvor er det, Tose? Jeg er ved Hardee's, altså ved restauranten. Jeg er bak dem nesten. Ok. Drepte en. Ærlig. Ja, begge er død. Nydelig, gutta. Nydelig. Tweet! Jeg trener jo sparkplugs, tenkte jeg. Blør jeg nå, gutta? Ser dere noe om jeg blør? Jeg kan sjekke. Du ser deg helt nederst til høyre, da. Ok.
Ok. Sum moderate blidning eller sånn. Jeg har first aid liksom. Ja, ok. To, to, tre rounds, der vet du. Hva er det man, som gir meg en mer liv? Fordi nå har jeg 85 liv. Bandasje og tactical health og sånn. Jeg har ikke lyst til å bruke tactical, for den er jo da veldig praktisk i andre situasjoner også. Og er det dere som er oppe på fjellet der? Ja, det er oss. Vi står her. Bare ta... Ja, har du... Altså, jeg har liksom... Den bilen 23 brenner. Tactical... Ja, 23 tactical, Truls. Seriøst, kan du gi oss dele litt rundt på oss, eller? Ja, jeg kan gi det, bare. Det er jo veldig... Den regener jo mens vi holder på, liksom. Der er det loot crate. Loot crate? Ja, som dropper det. Åh, ja, der, ja. Skal jeg være med deg, Atossi? Nei. Nei, ok. Sure. Loot crate, hva... Åh, oh, der er han som dropper opp der, ja. Ok. Ok. I got this! Ja, jeg stoler på det, Atossi. Hvordan legger man seg ned her, da? Det er vel... X. Nei, det er bare å sette seg ned, da. Hør nå. Set. Der, da. Set har vi den. Åh, jeg har feteste buksa, da. Oi. Åh, jeg hører... Ja, det er meg, det er meg. Ja, det er det, ok. Jeg så ikke retninger, skjønner jeg. Jeg bare samlet bilene, synes du. Har du spark plugs, Truls? Det kan sjekke du å ha. Ja, jeg har ikke skjønt at det er en ting en gang før nå, jeg. Så... Oh, ja, ok, sånn ja, ok. Oi, du som skyter, Tossi? Nei, det var faktisk ikke meg. Ok, vi hører skudd fra andre siden av veien, av den byen her. Skal vi komme opp, eller? Nei, altså, jeg har... alt er ok, liksom. Ja, ok. Oi, jeg ble skutt på, jeg ble truffet! Ja, det er dere som sliter, ikke meg. Så, Andrews? Jeg så ikke, jeg ser ikke hvor de kommer fra. De er et eller annet sted på andre siden av, hele området her. Det er helt umulig å vite, for nå, ble jeg noe heftig. Ok, jeg har så ingenting. Shit. Jeg har sånn 19 i HP nå med... Der ja. Det gikk fint med deg, Tossi. Ja. Jeg er Gillis ut, by the way. Sweet. Nå snakker vi om... Ok, det neste området er fortsatt innenfor Bubba's Truck Shop, og det er det her, ikke sant? Det ja. Her. Vi er inne i Bubba's Truck Shop. Fikk du noe bra på loot crate-en, eller hva? Ja, jeg fikk hunting rifle og Gillis ut. Oh, sweet. Hunting rifle, er det et sniper? Ja. Ja. Ok. Jeg følte det var det de drev å kjøpe, så. Nei, de hadde ikke det. Nei, det var AR. Jeg er eneste person med hunting rifle her. På å spille på game akkurat nå, forløpig. Jeg tror du blir bare droppet igjen, hunting rifle, men jeg er ikke sikker. Dette er spennende. Er det bombefly rett over oss nå? Nei. Nei. Jo. Jo, det var det. Ja, altså, det var bombefly, men det var ikke... Det var ikke nærheten også, liksom. Det var rett til siden av meg, faktisk. Jeg var egentlig rett ved siden av oss, egentlig, jo. Men... I tiden her, ass. Ok, ja, jeg tror han har skjedd den. Where is him? Where is him? Å, han har skjedd, han har to sikker. Er de på, bort på bortstyrt der? Han har skjedd, han kjører opp til Tosen nå, han kjører opp til Tosen nå. Han kommer til deg, Tosen. Kjem til, kjem til. Jeg ble overkjørt, liksom. Ble det det? Ja. Ok, vi må kanskje dra opp, vi har noe.
For dem. Nei, jeg ble drept av... Jeg ble drept av en AR-15. Ok. Ja, jeg skadet. Der døde jeg den ene. Vi går opp til dem, We take them, come on. Go! Vi tar dem, nå. Nå er det... Vi tar dem. Hopp ut av bilen. Nå. Hvor er de? Kjørte jeg gårde? Jeg vet ikke, jeg slutter dem. Ja, kjør tilbake. De er der nede, ja. Ja. Du følger dem, eller? Ja. Let's take them. Vi har fått en ny zone, og... Oi, faen. Å, nei. Kommer den opp, da? Ja. Er det innenfor på boss? Vi er fortsatt innenfor. Ja, ok. Nå kommer smoken for det området som ble marka i sted. Ok. Åh, nå begynner musikken å komme. De tok ut til venstre, gjorde de ikke det? Ja, men ikke jeg så ut. Jeg så ut igjen. Jeg tror de kjørte bortover her. Oi, handla kompis. Oi. Eller kjørte de bare rett frem? Er det gøy? Nå kjører vi rett inn i gassen da. Det tror jeg var lurt. Gjør vi det? Ja, vi gjør det. Jeg tror ikke vi burde gjøre det her. Nei. I7. Nei, vi må snu. Nå er vi i gassen. Nei, da, det går fint. Det går fint. Hva skjer? Han skriker. Han blir litt redd av den gassen, tror jeg. Bilen må brenne noe heftig, da. Du er nå på spensil. We have to go on the spensil. Hills. Ja. Spensils. Hvor må vi, Truls? Må nord? Vi må nord. Vi må opp tilbake dit Tosi blir drept og videre. Skal vi se, vi er på I6. Vi går bare, jeg drar bare opp til Spensils, da. Det er rett imellom 5H og IH og... Nei, I5 og IH og 5. Ja, jeg kjører bare opp til fjellet. Nå er vi på I5. Ok, og så må vi litt grann west. Ja, det kjører opp her. Vi må west over for det fjellet, i hvert fall. Ja. Kjem bak oss, folk kjem bak oss, people behind us. Skal vi ut og skyte? Ja, og kjem opp nå. De kommer opp nå. Hvor? Der. Det er en av våre. Åja, der da. Så fort de kommer. Jeg blir nedover. Jeg går nedover. Vi går nedover på hver side, så tar vi dem liksom. Ok, det er rett bak her nå, tror jeg. Der er de, det er en fyren. Og så der. Vi har den, kom igjen. Du må reloade. Jeg tok en. Nydelig. Vi har flere. Der er en til opp på haven der. Til her, ja. Nei, jeg ble tatt ut. Bak oss, eller? Bak oss. Behind us. Ja, men to bak oss da. Behind us, X-Zero. Nå gjelder det bare å høre om vi vant. Hva har vi vant? Ja, det er folk overalt der. Jeg ser noen som løper opp fra venstre siden av fjellet. Jeg ser dem, jeg ser dem også. Nydelig, jeg tok en. Nei, så døde jeg.
Traff meg i hodet. Ah. GG, da er vi alle ute da. GG, da er vi alle ute, du. Hva var det vi endte opp på? Hvilken plass endte vi opp på? 20 HP left. Vi kom til... Jeg er litt usikker, jeg vet ikke. Ikke alle på laget vårt har dødd enda. Så ja, okay. De to randoms er fortsatt i livet. Ja, Nexir er død nå. Ja, ok. Ja, da er det en igjen da. Ja, han var langt bakom fjellet. Wow, men da får vi se hvor han, egentlig. Jeg tror Jesper, jeg prøver å snakke mens jeg gesper. Ja, ja, det er fint det. Koselig det. Ja. I don't know. Nice. Så, jeg bare mute av mikken jeg når jeg døde, siden jeg vil ikke forstyrre. Ja, skjønner. Når vi skal dra frem chipsen og vente på... Femteplass. Der var det. You made to femteplass. Ah, det er bra. Herlig. Det fungerer. Det er ganske bra. Det er ganske bra. Det var en intens runde på 35 minutter, da. 35-40 minutter. Mm. Hvis du likte denne episoden her, eller ja, og vil se mer, så gjerne to tommler opp. Abonner på gutta. Atosi og Nordavinden, og selvfølgelig meg, er her. Vi ses. Ha det. Ha det bra. Ha det bra.